Ja, vi har jo et ungt talent her da. Ja, ungt og ungt. I hvert fall talent, sånn. Jeg skulle ha meningen jeg skulle bli dikter da, når jeg var liten. Det ble oppkalt etter Arnulf Øverland da. I hvert fall var fornavn. Men det skar seg litt i oppveksten, så jeg ble bilopphøyre i stedet. Men jeg får få lov å rette opp litt av det her nå i dag, og prøve å vise talentet. Ja. For det er rock, rock, rocka Billy Boogie i kveld. Hjemme hos Rutt, der bor en gammel mann. Alt han har er bol og stol og klosettspann. Svarte spisse sko er tøft. Det bruker han støtt. Digger rockabilly, alltid øva, glinser rødt. For det er rock, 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 rockabilly boogie i kveld.